Har du noen gang lagt merke til at det alltid er de snilleste menneskene som blir tråkket på? Ikke de svake, ikke de dumme. De snille. De som lytter, som stiller opp, som tilgir gang på gang. Har du noen gang spurt deg selv hvorfor akkurat du, som prøver å være god mot alle, er den som ender opp mest såret? Hvis du kjenner deg igjen i dette, vil de neste minuttene forandre måten du ser deg selv på. Det finnes et mønster som gjentar seg i nesten alle menneskers liv, og de færreste noensinne setter ord på det. Du gir og gir og gir. Du er den som husker bursdager, som stiller opp når noen flytter, som sender den lange støttende meldingen 2:00 om natten. Og likevel, når du trenger noe tilbake, blir det stille. Folk forsvinner. De som en gang trengte deg, har plutselig ikke tid. Dette er ikke tilfeldig. Det er ikke uflaks. Det er en mekanisme, og den tyske filosofen Arthur Schopenhauer forstod den bedre enn de fleste psykologer gjør i dag. Schopenhauer levde et liv preget av bitterhet, isolasjon og en dyp mistro til menneskets natur. Men nettopp derfor så han noe de fleste av oss nekter å se. Han forstod at mennesket, i sin dypeste natur, ikke primært er drevet av kjærlighet eller moral, men av vilje. En blind, umettelig vilje til å overleve, til å få mer, til å unngå smerte for enhver pris, selv om det betyr å påføre andre den samme smerten. Dette er ikke et pessimistisk syn ment for å gjøre deg kynisk. Det er en nøkkel. For når du forstår denne viljen i andre, slutter du å bli overrasket over hvordan de behandler deg. Tenk på en person i livet ditt som du alltid stiller opp for. Kanskje en venn, kanskje et familiemedlem, kanskje en partner. Du gir tid, energi, oppmerksomhet, og et sted dypt inne håper du at dette vil bli gjengjeldt, at godheten din vil bli sett, verdsatt, belønnet. Men Schopenhauer ville stoppet deg akkurat her og sagt noe ubehagelig. Han ville sagt at du forveksler din egen godhet med en universell lov om rettferdighet som ikke eksisterer. Verden er ikke bygget på fortjeneste. Den er bygget på vilje. Og vilje uten grenser vil alltid utnytte det som gir minst motstand. Dette er hvor de fleste snille mennesker går i fellen. De tror at hvis de bare er gode nok, lenge nok, vil andre til slutt behandle dem godt tilbake. Men Schopenhauer så noe helt annet i menneskets natur. Han observerte at mennesker ikke reagerer på godhet med gjensidig godhet automatisk. De reagerer på grenser. De reagerer på hva som er tillatt og hva som ikke er det. Og hvis du aldri setter en grense, lærer folk rundt deg, ofte helt ubevisst, at det ikke finnes noen. Legg merke til noe her. Jeg sier ikke at menneskene rundt deg er onde. De fleste er ikke bevisst ondskapsfulle, men Schopenhauer ville minnet deg om at bevissthet ikke er det samme som intensjon. Mennesker kan utnytte deg uten engang å vite at de gjør det, fordi deres vilje til å få det de trenger, alltid vil søke minste motstandsvei. Og hvis du er den som alltid gir etter, den som alltid sier ja, den som alltid absorberer belastningen for at ting skal være rolig, da har du, uten å vite det, blitt den minste motstandsvei i livene til andre. Her kommer noe de fleste aldri innser. Din godhet blir ikke sett som en dyd av mennesker som er vant til å ta. Den blir sett som en ressurs. Tenk på det ordet et øyeblikk. En ressurs. Noe som finnes der, tilgjengelig, til å bli brukt. Ikke fordi de hater deg, men fordi den blinde viljen Schopenhauer beskrev ikke bryr seg om hvem som lider, bare at den selv unngår å lide. Og hvis du konsekvent tar på deg byrden slik at andre slipper, har du meldt deg frivillig til en rolle du kanskje aldri bevisst valgte. Carl Jung, mange tiår senere, ga oss et verktøy for å forstå dette enda dypere. Han snakket om skyggen, den delen av oss selv vi ikke vil erkjenne, de impulsene til grådighet, sinne, egoisme som vi fortrenger fordi vi vil se på oss selv som gode mennesker. Men her er det fascinerende. Jung mente at mennesker som fornekter sin egen skygge, ofte projiserer den ubevisst på andre, eller enda mer relevant for oss nå, de blir tiltrukket av mennesker som lever ut den skyggen for dem. Har du noen gang lurt på hvorfor den snilleste personen du kjenner ofte ender opp i forhold med de mest kontrollerende eller egoistiske partnerne? Jung ville sagt at det ikke er tilfeldig. Det er en ubevisst dans mellom to sider som utfyller hverandres fornektede deler. Men la oss gå enda dypere. Hvorfor blir du, spesifikt du som prøver å være snill, valgt ut som målet? Schopenhauer ga oss et byttet, men presist svar. Han mente at mennesker med sterk vilje, altså de som er villige til å ta, til å presse, til å kreve,
ubevisst kan lukte ut de som ikke vil kjempe imot. Det er nesten instinktivt. Tenk på det som energi i et rom. Noen mennesker går inn og sender signalet: jeg vil ikke skape konflikt, jeg vil helst at alle skal ha det bra, jeg tåler mer enn jeg burde. Og de med en sterkere, mer egoistisk vilje, plukker opp det signalet uten en gang å tenke over det bevisst. Dette er ikke din feil. La meg si det tydelig, fordi dette er stedet der de fleste videoer om dette temaet mislykkes. De ender med å få deg til å føle deg skyldig, som om din snillhet er en svakhet du må fikse. Men det er ikke det Schopenhauer eller Jung ville sagt. Snillhet er ikke problemet. Fraværet av grenser er problemet. Din evne til å bry deg om andre er faktisk en av de sjeldneste og mest verdifulle egenskapene et menneske kan ha. Problemet oppstår først når den egenskapen blir uten forsvar, uten struktur, uten en grense som sier hit og ikke lenger. La oss snakke om noe mer konkret. Tenk på vennskap. Du har sikkert opplevd det. Den vennen som alltid ringer når de trenger noe, men som aldri er tilgjengelig når du trenger dem. Du fortsetter å stille opp, kanskje fordi du tenker, dette er hva en god venn gjør. Men Schopenhauer ville pekt på noe smertefullt sånt her. Denne vennen har ikke nødvendigvis onde intensjoner. De har rett og slett aldri blitt tvunget til å reflektere over ubalansen, fordi du aldri har krevd at de gjør det. Deres vilje følger minste motstandsvei, og du har, uten å innse det, bygget den veien for dem, stein for stein, hver gang du sa det går bra i stedet for dette er ikke greit. Tenk på romantiske forhold. Dette er kanskje der mønsteret er mest smertefullt. Du elsker noen dypt, og du gir alt du har, oppmerksomhet, tålmodighet, tilgivelse. Og likevel føles det som om jo mer du gir, jo mindre verdsatt blir du. Schopenhauer, som selv aldri fant vare kjærlighet og skrev byttet om forholdet mellom kjønnene, ville sagt noe kontroversielt her. Han mente at begjær og respekt sjelden eksisterer i like store mengder samtidig. Når en person føler at de allerede har all kjærligheten din uten å måtte anstrenge seg for den, forsvinner ofte den underliggende spenningen som opprettholder respekt. Ikke fordi kjærlighet er dårlig, men fordi mennesker, i sin blinde vilje, verdsetter de må jobbe for langt mer enn det som blir gitt fritt og uten motstand. Dette betyr ikke at du skal slutte å elske dypt eller gi av deg selv. Det betyr noe langt viktigere. Det betyr at kjærlighet uten selvrespekt blir usynlig for den andre personen. Ikke fordi de er kalde, men fordi menneskesinnet, akkurat slik Schopenhauer beskrev det, er bygget for å måle verdi gjennom motstand, gjennom knapphet, gjennom det som kan gå tapt. Hvis du aldri viser at det kan gå, at du har grenser, at din tålmodighet har en bunn, mister den andre personen ubevisst evnen til å se hvor dyrebar det faktisk er. Her er noe de færreste innser om seg selv. Frykten for konflikt er ofte sterkere enn frykten for å bli utnyttet. Tenk over det et øyeblikk. De fleste mennesker som blir utnyttet gjentatte ganger, gjør det ikke fordi de ikke merker det. De merker det. De føler ubalansen dypt inni seg. Men de velger stillheten fordi konfrontasjon føles farligere enn smitten ved å bli tråkket på. Dette er noe Marcus Aurelius, den stoiske keiseren, forsto på en helt annen måte enn Schopenhauer. Der Schopenhauer så viljens grusomme natur, så Marcus Aurelius nødvendigheten av indre kontroll. Han skrev at vi lider mer i forestillingen enn i virkeligheten. Det betyr at frykten for hva som kan skje hvis du setter en grense, den ubehagelige samtalen, den mulige avvisningen, det mulige tapet av forholdet, ofte er langt mer smertefull i sinnet ditt enn det som faktisk ville skjedd om du satte grensen. La oss stoppe opp her et øyeblikk, fordi dette er kjernen i alt vi har snakket om så langt. Du har sannsynligvis levd store deler av livet ditt i frykt for en konsekvens som aldri kommer, mens du samtidig lider av en konsekvens som skjer hver eneste dag, nemlig å bli sett på som noen andre kan ta fra uten motstand. Hvilken av disse to smertene tror du egentlig er verst? Den fryktede samtalen som kanskje aldri ender så ille som du tror, eller det langsomme, kroniske tapet av selvrespekt som skjer hver gang du sier ja mot din egen vilje. Nietzsche, som leste Schopenhauer intenst i sin ungdom før han til slutt gjorde opprør mot ham, ga oss kanskje det kraftigste perspektivet av alle. Der Schopenhauer så viljen som en kilde til lidelse som burde fornektes, så Nietzsche noe helt annet. Han mente at viljen, spesifikt det han kalte viljen til makt, ikke er noe å frykte eller undertrykke, men noe å eie og mestre. Nietzsche ville sagt til deg, direkte, at problemet ikke er at andre har vilje og du ikke har det.
Problemet er at du har gitt avkall på din egen vilje i håp om å bli elsket for din selvutslettelse. Tenk på det ordet, selvutslettelse. Hver gang du undertrykker et behov for å unngå konflikt, hver gang du sier det er greit når det ikke er greit, hver gang du lar noen krysse en grense fordi du er redd for konsekvensene av å si stopp, utsletter du en liten del av deg selv. Og over tid, akkumulert over måneder og år, forsvinner store deler av identiteten din inn i andres bekvemmelighet. Nietzsche ville kalt dette en form for langsomt selvmord av ånden, ikke kroppen. Men her kommer transformasjonen, det stedet hvor dette blir mer enn bare en trist observasjon om menneskets natur. Fordi hvis Schopenhauer har rett i at veien er stilt av en blind vilje som søker minste motstandsvei, betyr det også noe frigjørende. Det betyr at motstand fungerer. Det betyr at grenser fungerer. Det betyr at du ikke trenger å bli hardere, kaldere eller mindre snill for å beskytte deg selv. Du trenger bare å slutte å være den minste motstandsvei. Hva betyr dette i praksis? Det betyr at neste gang noen ber deg om noe som koster deg mer enn de gir deg, har du lov til å peise. Du har lov til å si, jeg trenger å tenke på det, i stedet for det automatiske ja. Det betyr at neste gang noen krysser en grense, uttrykker du det, rolig men tydelig, i stedet for å svelge det og late som ingenting skjedde. Ikke fordi du ønsker konflikt, men fordi Schopenhauer ville minnet deg om at fravær av motstand alltid blir tolket som tillatelse. Og her er noe vakkert som ofte blir oversett i denne diskusjonen. Å sette grenser handler ikke om å bli mindre kjærlig. Det handler om å bli mer respektert, og paradoksalt nok, mer verdsatt av de menneskene som faktisk fortjener plassen din i livet ditt. De menneskene som virkelig bryr seg om deg. De som elsker deg for den du er og ikke for hva du kan gi dem uten motstand, de vil respektere grensen din. De vil kanskje til og med føle lettelse over at du endelig viser hvem du virkelig er, i stedet for en utvisket versjon av deg selv som alltid sier ja. Det er de andre, de som forsvinner når du begynner å sette grenser, som gir deg det klareste svaret på hva slags forhold du egentlig hadde. Hvis noen bare var til stede fordi du alltid ga etter, var det aldri et ekte forhold i utgangspunktet. Det var en transaksjon forkledd som tilknytning. Og selv om det gjør vondt å innse dette, er det en form for frihet i det. Fordi nå vet du. Nå trenger du ikke lenger å tvile på hvorfor noen mennesker plutselig ble kallet da du sluttet å være tilgjengelig for alt. Jung ville lagt til noe viktig her. Han mente at ekte individuasjon, prosessen med å bli et helt og autentisk menneske, krever at vi integrerer nettopp de delene av oss selv vi har fornektet. For mange snille mennesker betyr dette å integrere en form for sunn aggresjon, ikke vold, ikke grusomhet, men evnen til å si nei, evnen til å beskytte, evnen til å sette en grense uten å be om unnskyldning for at grensen eksisterer. Dette er ikke det motsatte av snillhet. Det er snillhet med en ryggrad. Tenk på hvordan dette kan se ut i praksis, i din egen hverdag, i din kultur, i ditt liv akkurat nå. Kanskje det er den kollegaen som alltid legger arbeidet sitt over på deg fordi du aldri sier nei. Kanskje det er familiemedlemmer som forventer at du alltid stiller opp, uansett kostnad for din egen mentale helse. Kanskje det er partneren som tar avgjørelser uten å konsultere deg fordi du aldri har uttrykt at det plager deg. I hvert eneste av disse tilfellene har Schopenhauers innsikt samme anvendelse. Deres vilje møtte ingen motstand, og derfor fortsatte den å ekspandere inn i rommet du ga den. Dette er ikke en oppfordring til bitterhet eller mistenksomhet mot alle rundt deg. Det er en oppfordring til bevissthet. For når du forstår mekanismen, mister den mye av sin makt over deg. Du slutter å ta det personlig når noen prøver å presse grensene dine, fordi du forstår at det er den blinde viljen som virker, ikke nødvendigvis et personlig angrep på deg. Og samtidig gir denne forståelsen deg tillatelse til å beskytte deg selv uten skyldfølelse, fordi du vet at grenser ikke er grusomhet. De er en struktur som gjør ekte respekt mulig i utgangspunktet. La oss vende tilbake til spørsmålet vi startet med. Hvorfor blir gode mennesker utnyttet? Svaret, gjennom Schopenhauers, Jungs og Nietzsches øyne, er ikke fordi godhet er en svakhet. Det er fordi godhet uten grenser blir usynlig som en dyd og synlig kun som en mulighet. Verden, i sin blinde vilje til å overleve og ekspandere, vil alltid strekke seg inn i rommet som ikke blir for svart. Dette er ikke en trist sannhet ment for å knuse deg. Det er en frigjørende sannhet ment for å vekke deg. Fordi nå, med denne forståelsen, har du et valg du kanskje ikke visste at du hadde.
Du kan fortsette å være akkurat like snill, akkurat like omsorgsfull, akkurat like villig til å elske dypt. Men nå kan du gjøre det med grenser som beskytter en godheten i stedet for å la den bli utnyttet til den forsvinner. Dette er ikke en motsigelse. Dette er modenhet. Dette er hva Schopenhauer, tross all sin bitterhet, til syvende og sist pekte mot. Ikke et liv uten kjærlighet eller omsorg, men et liv hvor du forstår viljens sanne natur godt nok til å ikke bli et offer for den. Tenk på deg selv om noen måneder fra nå, etter at du har begynt å praktisere dette, etter at du har begynt å sette grenser der de trengs, etter at du har sluttet å være den automatiske ja i alles liv unntatt ditt eget. Legg merke til hvordan noen mennesker vil respektere deg mer. Legg merke til hvordan noen mennesker vil forsvinne, og legg merke til at det er informasjon, ikke tap. Legg merke til hvordan din egen indre stemme begynner å høres sterkere ut, mer som deg selv, og mindre som et ekko av alles forventninger. Dette er reisen Schopenhauer, uten å vite det, kanskje pekte deg mot, ikke gjennom optimisme, for han hadde lite av det, men gjennom brutal, klar innsikt i hvordan viljen virkelig fungerer. Og med den innsikten kommer noe han sjelden ga rom for i sin egen filosofi. Håp. Ikke naivt håp om at verden vil forandre seg, men solid håp om at du kan forandre hvordan du møter den. Hvis dette resonerte med deg, hvis du kjente deg igjen i noe av det vi har snakket om i dag, ta deg tid til å reflektere over hvor i ditt eget liv du kanskje har vært den minste motstandsvei for andre. Del gjerne tankene dine i kommentarfeltet, jeg leser dem alle, og hvis denne typen dyp, ærlig filosofi snakker til deg, bli med i fellesskapet her på sitater og aforismer. Vi utforsker disse sannhetene sammen, uke etter uke, ikke for å bli kalde eller kyniske, men for å bli mer bevisste, mer hele, og til syvende og sist, mer fri.